sendt Rita Radio. Lyden som vekker din sjel. Karmels hage sesong 2. Den hellige Mariam av den korsfestede Jesus. Den 17. mai i 2016 helligkåret pave Frans to palestinske nonner, søster Mariam Bovardi og søster Marie Alfonsine Gattas. Det var de første helligkåringene av mennesker fra det hellige land siden de første århundrene. I den forbindelse ble det understreket at de nye hellige er tegn på håp og oppmuntring for alle kristne i Midtøsten, i en tid der voldelig forfølgelse og diskriminering har drevet mange kristne ut av regionen. Midtøsten, som gjennom århundrene har vært en mosaikk av ulike trosretninger og religioner, og der muslimer og kristne før har levd et relativt fredelig liv sammen, er i ferd med å tømmes for kristne. I byen Homs, i det borgerkrigsherjede Syria, var det før 160 000 kristne. I 2016 antok man at det bare var 1000 igjen. I en tid hvor en annen forferdelig krig, den i Ukraina, tar all vår oppmerksomhet, og der kirkebygg ødelegges og kristne lider og dør fullstendig meningsløst i de forskjellige byene, må vi likevel aldri glemme å be for våre kristne søsken i Midtøsten. Jeg hadde nylig kontakt med, på mail med, karmelittnonnen i Harissa i Libanon. Priorinnen avslutter mailen med følgende bønn. Do not forget to pray intensely for our country, suffering very, very much. Do not forget to pray intensely for our country, suffering very, very much. La oss i vår bønn for fred i verden ikke glemme Libanon, der så mange flyktninger samles til et liv med store vanskeligheter. Når dere nå i dette programmet skal få bli bedre kjent med en av de to helligkårene fra 2016, søster Mariam Bovardi, la henne hjelpe dere i denne bønnen, og la henne inspirere dere til en enda mer radikal overgivelse til Den hellige ånd. Å kunne fordype seg i Den hellige Mariams historie kan bevare oss fra apati og håpløshet. Hos Santa Mariams, som var fullstendig overgitt i Kristi kjærlighet, skinner litenhet og hjelpeløshet som den vakreste juvel. Overgitt i tillit og bønn kan vi sammen med henne, i vår egen hjelpeløshet, brenne i Den hellige ånd for sjelene, og få mot og krefter til handling der det er mulig. Sammen med Guds lille ingenting, som hun likte å kalle seg selv, kan vi se på vårt eget bønnens mørke, vår egen tørke og motstand, som redskap i Guds hånd, for nettopp disse sjelene som lider så isolert og alene. Hun kan vekke oss til fornyet kamp og forbønn, for de av våre brødre og søstre som vi ikke kan hjelpe fysisk, med håp om at deres blod skal gi liv til troens utbredelse i verden. Søster Mariam og den korsfestede Jesus kan minne oss på gleden og takknemligheten over Den hellige ånds tilstedeværelse i våre liv. Hun kan minne oss på at vår vei er viktig, at vi, i vår egen ensomhet, med våre egne kors, kan være medforløsere for sjeler i så mange slags fangenskap, når vi forener dette med vår Herre og Frelser, Jesus Kristus, korsfestet. Men hvorfor snakke om henne i dag, før vi er helt ferdige med å lese om Jomfru Maria fra kardinal Anders Arborelius' trosmeditasjoner? Grunnen har jeg allerede nevnt for dere et par ganger. Den hellige ånd. 9 dager før pinse starter karmelittene sine bønneforberedelser ved å påkalle Den hellige ånd i en novene. Novenen jeg vil dele med dere i år, er laget av
er satt sammen av og oversatt av søstrene i Tromsø, baserer seg på ord og bønner nettopp fra Santa Mariam, hun som også har blitt kalt den hellige ånds apostel. Om du ønsker å be novenen, ligger den på Karmels Hagels hjemmeside med en forklaring på hvordan man ber den. Vi ber sammen. Kom, Hellige Ånd, fyll dine troendes hjerter og tenn i dem din kjærlighetsild. Du som gjennom de mangfoldige tungemål samlet alle folkeslag til troens enhet. Send ut din ånd, og alt skal bli omskapt, og du fornyer jordens åsyn. La oss be. Gud, du har opplyst de troendes hjerter ved den hellige ånd. Gi oss at vi ved din ånd kan glede oss over det som er rett, og alltid bli lykkelige ved hans trøst. Ved Kristus, vår Herre. Amen. I dag skal dere altså få bli kjent med den hellige Mariam av den korsfestede Jesus. Karmelittnonnen som ble født i 1846, og som døde i en alder av 32 år i karmelittklosteret i Betlehem, som hun selv grunnla. Det sekularkarmelitt Frode Thorup som skal gi oss denne introduksjonen. Jeg skal lese til dere fra en artikkel han skrev i Ved Elias Kilde i forbindelse med helligkåringen. Frode har for øvrig sin egen blogg, Frodes blogg, der han formidler til leseren en rekke karmelrelaterte tema, samt sin interesse for poesi og litteratur, og det som foregår i verden. Virkelig å anbefale. Frode skriver: Det er ikke hver dag vi får en ny helgen i Karmel. Desto større var gleden 17. mai i år, da pave Frans helligkåret Mariam Boardi, kristen palestiner og Karmel-søster, mystiker og visjonær, og ikke minst klostergrunnlegger i Det hellige land. I henne taler alt om Jesus, sa pave Johannes Paul 2. da hun ble saligkåret 13. november 1983. Og sjelden passer vel en karakteristikk bedre. Mariam har også blitt kalt Palestinas lilje, den hellige ånds evangelist, den lille arabiske, Al-Quidissa, den hellige, eller som hun selv sa, en liten søster for alle. Mariam ble født 5. januar 1846 i Abilene i Galilea, en liten landsby som ligger mellom Nazaret og Haifa. Hun var definitivt et bønnesvar. Foreldrene var fattige, men fromme, gresk-katolske kristne. Amalkittis Gritus. De hadde alt mistet 12 barn i tidlig spedbarnsalder, og hadde nok gitt opp håpet om å få barn som levde opp. Som en siste utvei valfartet de til Betlehem for å be Gud gi dem en datter, og de lovet å kalle henne Mariam, etter jomfru Maria. Året etter fikk de som ved et under en datter. Hun ble døpt Mariam og fermet like etter fødselen slik skikken tilsier etter Melkittes Gritus. Året etter fikk Mariam en bror, Bolus, altså Paulus, som også levde opp. Men tragedien rammet den lille familien. I 1849 døde begge foreldrene, og barna ble adoptert av slektninger. Mariam kom til en onkel som et par år senere flyttet med hele familien til Alexandria i Egypt. Der hadde hun en god oppvekst inntil onkelen avtalte giftermål da hun var 12 år gammel. Mariam hadde allerede viet livet sitt til Gud. Hun nektet å gifte seg og skar av seg håret. Onkelen reagerte med raseri, og Mariam ble behandlet som en slave i huset. Situasjonen var svært vanskelig for henne, og hun prøvde å skrive brev til broren med tanke på å komme tilbake til Palestina. En tjener lovet å hjelpe henne, men hadde som baktanke å få henne til å bli muslim. Mariam svarte ham da, «Jeg, muslim, aldri!»
Jeg en datter av den katolske, apostoliske og romerske kirke. Ved Guds nåde håper jeg å holde fast ved min religion, som den eneste sanne. Tjeneren reagerte med raseri og prøvde å skjære over halsen på Mariam. Deretter etterlot han henne dødelig såret i en bakgate. Det er verdt å merke seg at dette skjedde 8. september, en Maria-dag som Mariam alltid senere skulle ha et spesielt forhold til. Hun forteller videre at hun våknet opp i en grotte, der en blåkledd kvinne pleiet henne i 4 uker. Mariam kom seg gradvis og kunne forlate grotten, og fikk seg etter hvert arbeid som hushjelp i en familie. Hun var senere overbevist om at det var jomfru Maria som hadde reddet henne. En ikke-troende lege som senere undersøkte henne, kunne bekrefte at hun hadde hatt en livstruende skade. At hun overlevde, karakteriserte han som et under og Guds bevis. Mariam ønsket å dra til broren i Palestina, men ulike hendelser kom i veien, og hun skulle aldri møte ham igjen i dette livet. Hun lyktes imidlertid med å ta seg til Palestina, og kom først til Jaffa, deretter Jerusalem, før hun endte opp i Beirut. Der fikk hun arbeid som hushjelp hos den syriske familien Nagyar, som hadde en datter i Marseille. Familien tilbød henne jobb som hushjelp hos datteren, og i 1863 dro hun sammen med herr Nagyar til Marseille. Mariam var på denne tiden nærmest analfabet, og kunne knapt et ord fransk. Mariam kjente etter hvert kallet til klosterlivet, men hvor skulle hun finne et kloster som ville ta imot henne? En dag på vei til messen oppdager hun at en mann med et lite barn i hånden følger etter henne. Med et smil sier han, «Jeg vet at du vil gå i kloster. Jeg skal følge etter deg til du i et kloster.» Var det Sankt Josef som talte til henne? Mariam ble i hvert fall tatt imot av Sankt Josefs søstrene i Chaplet utenfor Marseille. Etter 2 år som novise var det avstemning om hun skulle få bli eller sendt ut i verden igjen. Det ble flertall for det siste. Det var delte meninger om henne i kommuniteten. Ikke minst fikk de mystisk-ekstatiske fenomenene som fulgte henne mange til å reagere. Mariam falt stadig i ekstase og hadde visjoner. Hun utviklet sårmerker, såkalte stigmater, og ble løftet opp, levitasjoner. Hun passet kanskje bedre i et kontemplativt kloster. Søster Veronica av Passionen, som hadde ansvar for novisene, var konvertitt fra den anglikanske kirken. Hun hadde lenge kjent kallet til å tre inn i Karmel, og hadde nå fått tillatelse fra Vatikanet til å skifte orden. Søster Veronica inviterte Mariam til å bli med, og det ble lov til det. Slik skjedde det at de begge en junidag i 1867 kom til karmelittklosteret i Pau i Sør-Frankrike. Mariam fikk her ordensnavnet Søster Maria av den korsfestede Jesus. På denne tiden var det et skille mellom leksøstre og korsøstre. Som knapt lesekyndig ble Mariam leksøster, og det var hovedsakelig praktisk arbeid som falt på henne. Mariam fortsatte å falle i ekstase og oppleve visjoner. I mai 1868 opplevde hun, slik som Teresa av Avila, og få hjertet gjennombåret. Transverberasjon. Hvem har trøstet mitt hjerte? Det du, min elskede. Hvem har slukket dets tørst? Det du, min kjærlighet, uttrykte hun etterpå. Biskop Marie Ephrem var karmelitt, professor i dogmatikk og misjonær i India. Han planla å grunnlegge et karmelittkloster i Mangalore i India. I august 1870 la 6 karmelittsøstre, blant dem Mariam, ut på den strabasiøse reisen fra Marseille til India. Da følget kom frem til Mangalore i november, var bare 3 av søstrene i live.
Sammen med to prester og biskop Marie Ephrem skulle disse søstrene grunnlegge det første karmelittklosteret i India. Der skulle Mariam året etter avlegge sine evige løfter, også som den første i India. Det ble ingen lett tid for Mariam. Hun slet med både fysiske plager, åndelig mørke og følelsen av å være besatt av djevelen. Høsten 1872 ble det derfor besluttet å sende henne tilbake til moderklosteret i Pau. Mariam ble tatt varmt imot da hun kom tilbake og fikk oppleve en tid med stor indre fred. Hun lengtet bare etter Jesus, hans vilje og stillheten, som hun sa. Men tiden med fred og ferie, som hun kalte det, var i virkeligheten bare en forberedelse til en ny oppgave Gud hadde lagt på henne. Nemlig og grunnleggelsen av et karmelittkloster i Palestina. Søster Mariam blir snart klar over sitt nye kall, og alt la seg etter hvert til rette. Pave Pius den 9. ga sin tillatelse. «La disse barn reise med min velsignelse», skal han ha sagt. Det økonomiske faller også på plass i det en ung, velstående adelskvinne, Berthe d'Artigue, vil bidra til finansieringen. 20. august 1875 drar så en gruppe bestående av 9 søstre, to prester og Berthe d'Artigue fra Pau til Palestina. På veien er de innom Lourdes, der Maria nylig har vist seg for Bernadette. Ryktet om at Mariam også er hellig har nådd byen, og mange flokker seg rundt henne. Den 6. september går de i land i Jaffa og kommer etter hvert til Betlehem via Jerusalem. I slutten av september kan de midlertidig flytte inn i et hus i påvente av at et nytt kloster kan bygges. Mariam har fått en visjon om både utforming og plassering av klosterbygning. Hun får også i oppdrag av priorinnen å overvåke og organisere byggearbeidet. Vi ser en klar parallell til Teresa av Avila. Det er ingen motsetning mellom å være mystiker og praktisk anlagt, snarere tvert imot. Mariam har også sett for seg et kloster i Nazaret, og i mai 1878 reiser hun og et par andre søstre ut for å finne en passelig tomt for klosteret. Turen blir også en pilegrimsreise der de er innom Ein Karem, der Maria besøkte Elisabeth. Elias grotte på Karmelberget, Emmaus og Mariams hjemby Abelin, og til slutt grotten der jomfru Maria fikk budskapet fra engelen Gabriel. Berthe d'Artigue kjøper en tomt der, hvor det i 1910 blir oppført et karmelittkloster nord for bebudelsens grotten. Mariam skal ikke få oppleve det. Hun er syk og utmattet og har bare få måneder igjen å leve. Tilbake i Betlehem ble Mariams helse dårligere. Hun står likevel på og organiserer byggearbeidet. «Jeg gjør så mye jeg kan for at alt snart skal bli ferdig, og dere etter min død skal få fred og ro.» Den 22. august faller hun og brekker armen idet hun skal forsyne arbeiderne med drikkevann. Det går koldbrann i armen, og under store smerter går det mot slutten for Mariam. Hun dør etter å ha kysset krusifikset på morgenen den 26. august 1878. Hennes siste ord er «Å ja, barmhjertighet!» Mange møter opp for å delta i begravelsen dagen etter. Alle vil ta farvel med sin elskede Alcuidissa. Til slutt fikk hun hvile ved inngangen til klosterets nye kapell, der det hvert år kommer mange pilegrimer for å be om Mariams forbønn. Men Mariams virksomhet tok ikke slutt ved hennes død. Mange har senere fått hjelp på hennes forbønn. Den 13. november 1983 blir hun så saligkåret, og 17. mai i år, altså 2016, helligkåret. Hennes budskap er enkelt og på mange måter tilsvarende det Teresa Lisieux kom med
et par tiår senere. Men Mariams liv var så til de grader mer hendelsesrikt og dramatisk. «Jeg er ingenting. Jeg kan ingenting. Men jeg håper på Guds barmhjertighet», sier Mariam, og uttrykker dermed det som også er budskapet i Thereses lille vei. Mariam var oppvokst i et område med muslimsk flertall, og der de kristne praktiserte østlig liturgi og spiritualitet. Det kan forklare hennes vektlegging av Den hellige ånd. Mariam blir ofte kalt Den hellige ånds evangelist. Dette har også et annet viktig aspekt, i det Mariam kan fungere som en brobygger mellom den østlige og vestlige del av kristenheten, men også mellom kristne og muslimer i Midtøsten. Karakteristisk nok var det representanter for de palestinske myndigheter med president Abbas i spissen som var til stede på Petersplassen den 17. mai, da Mariam sammen med en annen palestinsk kvinne, Marie Alfonsine, grunnlegger av orden Sœur de Rosary, ble kanonisert. Disse to palestinske helgener ber helt sikkert kontinuerlig om fred og forsoning i Midtøsten. Mariam hadde nok også en særlig forkjærlighet for Jomfru Maria, som hun også hadde navn etter. Hun var overbevist om at det var Maria som reddet henne under hennes martyrium i Alexandria. Broder William Marie Marchand skriver om dette. Mariam hadde erfart Marias nærvær på en spesiell måte, fremfor alt sitt martyrium i Alexandria. Glem aldri siden nåden som Gud har gitt deg. Vær alltid full av kjærlighet, sa kvinnen i blått som helbredet henne, og ga henne grunnleggende råd for livet. Maria orienterer blikket vårt mot sønnen og innbyr oss til å følge ham. Hellige Mariam av Kristus korsfestet, be for oss, og be for denne verden.